I denne leksjonen skal vi se på Newtons andre lov på vektorform, og målet er da selvfølgelig at du skal lære å bruke den. Vi ser på en situasjon. Jeg har tegnet en figur, og det er et forsøk på å simulere et snøras fra et tak egentlig. Så den svære kladden her, det er tenkt å være en stor haug med snø som har løsnet på taket, og som da vil skli nedover der. Vi repeterer Newtons andre lov. Den sier at når en gjenstand blir påvirket av krefter, så vil den få en akselerasjon som har samme retning som summen av kreftene, og kraftsummen vil være lik masse multiplisert med akselerasjon. På vektorform så ser Newtons andre lov ut slik. Og når du får oppgaver som den du ser foran deg nå, eller situasjoner som den vi ser foran oss nå, så kan det være lurt å gjøre to ting. En, velg et aksesystem som har x-akse i bevegelsesretningen og y-akse normalt på planet. Så x langs med skråplanet, y-akse normalt på. Og det som er fordelen med det er at da vil r og n i dette tilfellet, de vil være krefter som er langs aksene vi har valgt. Og det vi gjør med den kraften som ikke er langs på en av aksene, det er at vi dekomponerer den. Så denne g-kraften vil vi da dekomponere en komponent langs med planet, og langs da, parallelt da med x-aksen vår, og en komponent som er normalt på planet, og som blir da langs y-aksen. Ja, og det vi da gjør, som sagt, det vi får dekomponert, så vi får gx der og gy der. Og for å få litt mer kjøtt på bein i oppgaven her, så gir jeg deg litt informasjon. Snø har løsnet på et tak og begynner å skli nedover. Snøen har masse 12 kilo, og friksjonstallet mellom snø og tak er 0,15. For enkelhets skyld setter vi g til å være 10 meter per sekund i an. Vi skal finne snøhaugens akselerasjon. Videre da, så anbefaler jeg deg at du da gjør et kraftregnskap i y-retning og i x-retning. Og i y-retning så får vi det at summen av kreftene vil være lik null. Det vet vi fordi denne snøhaugen vil hverken bevege seg opp fra taket eller gjennom taket. Så siden den er i ro i y-retning, så må summen av kreftene i y-retning være null. Og når vi ser på denne figuren hvor vi har dekomponert krefter langs med aksene våre, så ser vi det at det er kun to krefter i y-retning. Det er gy og det er n. Og de virker hver sin vei, og de må da være like store for at summen av dem skal bli null. I x-retning så har vi altså da en akselerasjon, og i hvert fall så må vi anta det. Og da får vi at gx, som virker langs med positiv x-akse, minus r, som virker bakover, det vil da være like massen til snøhaugen, gange akselerasjon til snøhaugen. Vi tar også med oss at r gis ved my ganger n, og vi husker nå at nå er ikke n lik g, men n er lik gy. Og for å finne a, så må vi først finne gx, vi skal ta det litt stegvis nå. Og da gir jeg deg den oppgaven. Klarer du utifra informasjonen du har fått og forklaringen du har fått å finne ut hvor stor gx må være?